Hei tid, så det atter her ved en nødgjøn parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som teker seg av Jaunen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henta parsten av Gjerstamal. Og jeg Fære, en for en som har å spille Paul, kveldlig til å hjertet der, Paul. Ja, det nok strengt å si, ja, men jeg tror at hvis det skal sies så må det være Herren som sier det. Vi gjør noe mot like med. Og det det som jeg har også som beg om Abraham, tverferdene sier han om konsynet at hun var søstersøn. Og jeg hadde jo sagt å si øynene for det samme. Og det griper meg at se og i Øtland som Trimon hentingen noen, så godt greip inn og tog iver. Og det var til en veldig firmon for Berg, Abraham og Isak. Jeg var ikke om jeg skal fære noe uten, tror jeg at det er nok så lengt hvis man skal lese han. Det er også med Abraham det han først for seg da, og så åpenberer Herren seg fire far og i Egyptaland, ja. Og sida vi han, far han fer til Abraham, sida vi han, Gustav til. Og i tog parsten først for han gjør det, så vil han ha vita hva han sier. Han har vært søstersøyne, heldre enn konsøyne, ja. Men her finner jeg ikke noe svær fra Abraham, ja. I forfar. Nei. Men så i 17 for noen, ja. Og det som hungersnei, ja. Og Abraham flyter etter sinter, og da kommer han i samband med at han kom ikke noe i hver. Abimelech Adam. Ja. Han sier... Ja, Abraham får nu här en solland och bo med Kades och Sur. En av två bo i han som främmande och Gerar. Ja. Ja. Det är akkurat här. Ja. Det är allt hänt då. Så det texter den här. Ja. Ska läsa han helt då? Det är allt det då. Ja. Akkurat här. Ja. Så ständer det en vers här, det första Mosebok kapitel 20. Jag vet att Abraham nu säger om Sara och konosyna at hon var systre hansara, sendte Abimelech kongeren og Gerar bo og let Sara føra tilsyn. Ta kom god til Abimelech i dreime om nottena og sier vi han, du skal dødja at du fyra tur tid hesa kvinna, tu hon gift kona. Men Abimelech var ikkje kommet henne nær, og han sier, Herre, atlar tu eisne at drepa rettvis folk. Her han ikke selv sagt fyrir meg at hon systre hansara. Og hon eisen selv sagt at han bror hennara. Vi sækleis som hjärsta og regnon hånden har vi gjørst hetta. God sier vi han i dreimen, jeg veit at du gjørst hetta vi sækleis som hjärsta, og vi har vi eisen selv forrat her a synda måte mer. Tog har vi ikkje løft her a neme henne. Men let nu mannen få konosune atter, tog han profeter, og han skal bia fyrir til her så du kan sleppa liva. Men leder du henne ikke atter, så skal du vite at du skal visselig dodja to og ødel tøyne. Tulja morgen etter kjente Abimelech ta bo etter ødelen tjeneren skjønnen og sier til henne alt dette, og stå rassla koma mennar. Men så sendte Abimelech bo etter Abraham, og sier vi han, hva det ut du gjørst imot jokken? Hva har vi forbrått med imot det her, så han tog først så stora synd iver med og rydde mot. Du har både såles et imot meg som ikke eier vil ha gjørst. Og Abimelech sier vi Abraham, hva fikk til å gjøre dette? Abraham svarer jeg hukser her man ikke gods øtte være av her som plåse. Derfor har visst å drepe meg for jeg få av konemøyene. Hon eisen av sånn og siste møyen, døtter pappa, men ikke døtter mamma, og hon var til å bleiv konemøyen. Og ta og i god nå let meg fære at flakka fjers fra huset færesmøns, sier vi henne, hesa gaske måste vise meg at du alle stedene og vi kommer sier meg at jeg brortøyen.
Abimelech tog noen småfe og neid, treller og trellkvinner og gav Abraham og let han eisne få av Sara og kone sine atter. Og Abimelech sier vi han, land mot ligget her åpe, bygg her som du selv vilt. Vi Sara sier han, jeg har givet bror til noen 1000 seklar av silvere, det skal være til oppreising for egen og øtlån som samarvitt her så hever to for øtlån finnes oppreising. Abraham ber nå til god, og god grøtt til Abimelech og kone hansara, og trellkvinner hansara, så tar atter finke bøten, til Herren hei så helt stångt hverst mårløyv og i huset Abimelechs, til han tidlig Sara, kone og Abraham. Ja, det utrolig søva. Ja, det en utrolig søva, og i samband vi at jeg har omgang til hørst det til utlagt såleis. At dette her var for å gjøre Herrens stora i mittlen til folket, og øysene gjør Abraham stora samtidig. Så dette her vi har en liknende, en kvittar liknende, kan man vel kalla det. Til hver bæg syster. En holder sannleik, ja. Ja, men jeg beundre han som iver øtlån så han sa hva Abraham også og han sa, jeg hørte hva han sa det gjøre, og han sa også hva Abimelech også og ta han her sier vi han at jeg får reit her 4 akkurat det som du leser. Ja. Så det var ikke, det var en forring for Abimelech, nemane. Men han visste bare ikke at han kom fra Goten. Og han lukket som reipa seg av det, han ikke norsk igjen, ikke sant? Men det var godt som jeg grip inn. Så det helt en standande, altså. Ja, han sier øyland nekvendt av søvann. Og hvis vi til hitje helt naturlig etter, så som vi mennesker vanlige fæta rett og skafta, så var feilen til Abraham. Ja, akkurat. Så at han bare sier halvan sannleik. Halvan sannleik jo eisne holdlik. Ja. Men Abraham fer faktisk ikke et eneste år imot seg. Nei, til her det ligger. Ja. Ja. Men så at det er tanken her, hvor lete god hette henta? Ja. Hvor stekker han ikke Abraham? Nei. Åren, ha? Nei. Men hei han gjørst det, så var Abimelech ikke kommet å kjenne herren på handamaten. Akkurat. Ja, han tåser vi igjen og dreier meg, altså. Ja. Og da er det om en vereløyke som er her. Ikke bare en dreimer og sånt som har. Men så er det her, og han er vel alle seg han, og han er selv vår tidskjenne, ja. Ja, og han som han sier selv, at han gjør det ikke noe skeivt. Nei. Hun sier selv at hun var søster hans. Ja. Og sier ikke om at hun var gift. Nei, ikke. Altså, det vi god, det blir så størst. Og da blir vi å vekse. Og jeg tror vi øsne til at ta han tåser om et her. Og i Rombraun og Talva. Ja, vi skal bære Herren fram akkurat likan som livet i høyla, gode tomlet offer. Tog til antallige auguster skal nokkere. Og ikke bare knæ som enda alt, men vi er omskapt vi ender nødjan sinnes okkara. Så vi kunne røyne hva vilje gos gjør, det gav at omlig og fullkomna. Så ligger nækka og i hæsson som Abraham 80 lykkavel, ikke sant? Men Herren ville til øysene at Abimelech skulle komme øye etter. Han tog til øye vel å forsvære seg. I for godt, ja. Og øysene tar han sier at av Abraham. Så ærligere han var menneskelig til alle. Men Herren sa han noe helt annet. Han ville til heve hentet mannen av å være søgn. Ja, det er så det virkelig gjort. Ja. Nei. Og konene og alla hina konene som han er stått med å løpe seg. Ja. Det er veldig ansagt nå i hessen med det nødtøyene at han hatt at menneskene har ikke valgt i iver noen som bare er god. God kan godt stekke menneskene ut hvis han ikke gjør det, men han gjør det ikke. Nei.
Och är det mest att bara huxa om. Ja. Vad ska jag ta för helt? Ja, det akkurat det, og det som vi mennesker Ja. hava som en tropleika, at vi halta av god til skyestidla vi okkom. Akkurat. Men god god, og vi mennesker. Ja. Og det løses ikke å glemme det. Tog at han suverener, og han gjør akkurat det som han vil. Ja, men det är det som ligger oj att det är så nära oss när bäget till du läser i tidsplanen och tror ja. Och jag har alltid det så verkligt att läsa. Han kommer till det här. Bäget ändrar, alltså att här är det. Ja, du kan läsa det. Här är det. Bäget vi förra. Ja, nettopp, ja. Akkurat tanken som ligger oj tog. Att man lägger märke till att det inte bäget väg, men det är bäget ändföringar och ändnutjanar. Akkurat, ja. Och hvis du läste så kommer det bättre fänka det som lusta. Ja, ja. Var det tru, säger du? Ja, är det kapitlet? Jo. Det måste vara. Ja, det är det, ja. Ja, men han säger här i 4 verset att men vi kan godt taka 3 vers eisne. Du eisne vid var eina for skilaleis, avløyen, vilfærande, træler under mongon imuskon gjerndon og liston, vid livdu ui ønskape og øvund, var og heta av hverst anna. Men, ta i gøska gods frelsar okkara og kærleik hansara til menneskjone var åpenbæra, frelst han okkon, ikkje fyrir rattvisversk og vid hadde gjørst, men etter miskunns syne, vi bæje endurføyngar og endurnudjanar og i heile andan, som han rykliga uthelt i iver okkom vi Jesus Kristus frelsar okkara, så vidt rett og stjørt vi nei hansara skuld i vogn være arvingar til evig. Och det tror jag står och detta vill jag att du ska vittna vid kraft, så de som kommit till trygg var god kommer lägga sig efter att göra gåverk. Hette människor gott och gagligt. Och jag huxar om att det är men att läsa. Som han rykliga lät komma i vrak. Ja. Bäge ändföringar och ändernutjanar han. Ja. Man kan säga vi bäge ändreföringar och bäge ändernutjanar och i alla andra. Akkurat, ja. Alltså frälst han okkom ikke fyrir rattvisverk og vita det gjørst, men etter miskun søyne vi bæge endurføringar og bæge endurnutjanar og i høylig andan. Og så etter, som han rykliga uttelte iver okkom vi Jesus Kristi frelsar okkom. Så vi rattvisgjørt vi nøy hansara skolte og i vevn være arvingar til evigt liv, og det tror jeg står. Altså, hva detta? Hva er vi valgt til at her? Ja, det er vi valgt til at leta hente inuti et likam, og ikke valgt. Nei. Men du skal leta, at tryggvera leta han få sin vilja. Til trygg. Ja. Og vi må nerver. Ja. Hvis jeg ikke leta han, så frasier mer, han sa loj oi mer. Du är öje bara att ha liv. Fint öje shit liv. Det gamla som du läser om. Hur ettla var det med var då. För så att det är inte så ettla var det. Och här kommer han ett vind till inåt här. Alltså du östen vet var en av skilaleis, avlojen, vilfärande, träler under många nimsk och gärnton och liston. Det levde i ønskap i øvund, var det hæta, og hæta av hverst annet. Altså, det er rævligt. Og så kommer hæta, og i stedet videre. Og til en øyelig dorskap i løyven som kommer her, hvis jeg sier, ja til det fyrre, da jeg setter inn øyta, altså, gøska gods, frelser okkara, kærlighetens, at mennesker var om å bære, og så sier han bare, frelste han okkom, ikke for rattesvært, vet jeg gjør, men
etter miskonsyne vi bæg endurføringar og endurnutjanar og i hellig antan, som har ryklig uttalt iver okkom. Det er Jesus Kristi frelsare okkom. Så vi dratt og kjørt vi nei hansare. Skulle du være arvikar der. Han talar om dette som en verløyk. Ja. Og hitt som en farnan verløyk. Akkurat, ja. Ja. Det er nemlig at og vi det er øyla tøndinga mykje i okkon at vi doa suttje okkon og til nutja verleikan. Ja. Og ikkje henga fast og til gamla verleikan. Tøy at løyvi akkurat såla som det er lust her. Ja. Det er øyla ærlig sagt om det gamla løyve, og løyen, vilfærande, træler under mången imskun gyrt og liston, vi levde i ønskap i øvund våre heta og heta av hvert annet. Hatt har alt til holdt i det gamla løyve, ja. Men han gruper inn. Altså, her er ikke versk fra okkar suje som gjør til. Tverste måter, ja. Vi sutja lykka fra byrjanen i av, hvordan ønskaperen bare fløymer inn i menneska og ut fra menneskene, lykka så kjøtt som Guds nærværa er borster, og han kvarv, han dagen ta i avløytene kom inn, og ta i avdelskjæren om kunnskap til godt og ilt, og synda om måte gode, og han rekte ut fra sine nærværa, ja. Og herfra, det første vi sutja her, det er brormor. Det er Akaien dreper Abela. Det er bare tvær badjar her, og han dreper han. Ja. Og så sutja vi jakten her, hvordan han løser fram til Nova, hvordan ønskabren bare altså fylte, altså. Og han rensa hjørna vi vannflåene. Her var jo ikke menneska løyv etter, ta og alt var ivesteie. Ja. Og så skulle man tro at her sier 8 og i ørskene, nå for at jeg kom ut ved en rens, ut av nødja heim, at en rensen heim, vi regner gjørsten, men tro ble ikke være bare at han, at dette stadigvæk var bare symbolikker. Ja. Nå han var frelster fra avrenskene og vreiene og i heimen, men han var ikke sjølver rensaver vi til fullkomne offren av Jesus Kristus. Akkurat. Annan til at han fann nøye for gode. Ja, akkurat. Ja. Og så tar han börjar tidsbra, så han inne i oss her øysene. Han börjar vi å si at tjener Paulus, tjener Guds og apostel, Jesus Kristus, til å virka trygg tja i noen utvalgte Guds. Altså, virka trygg tja i noen utvalgte Guds og kunnskap om sannløygan som høyrer til godsøtt. Sannløygan som høyrer til godsøtt. Og i vevn om av et lov som godt og ikke løyer hever lova fra evig tøyen. Og ta i tøyen var kommet, åpenbærer han årsøyt i prætkene. Altså han åpenbærer årsøyt i prætkene. Ja. Som mer liten og vi henter etter bøye Guds frelser okkara. Til Titus ektabalt mot og i felags trygg, nei og fri fra gode feir og Kristi Jesus frelser okkara. Tøy vær til at det være etter av Kreta, at du skulle få skila tøy som etter var å gjøre, og sette inn elstar og i kvarjon boje, sånn som aleit her. Om anker som avlastande med vår øyner kvinner, og hever tryggvande bøten, og ikke hever ringt åra seg, for jeg skikkelig lov, etla og trosk. Altså, det akkurat som jeg ferdig atter til, hvordan det tås av vi med for, altså, det trosk. Jeg må bare smula seg leste, og han sier, tøy omkjønner med oss skal være avlastende som hushaltare gods, ikke kjølgavur, ikke ildfører, ikke drikke med vår, ikke barde med vår, ikke gjerne til hjelp om vinning. Men gesta bløyer elskande til gava, høvesk og rettvis og høyla vår frahaldande. Øyne heldte fast ved troart og år etter lærerne for at han kan være for bæg og anvende vi henne høylene må lære og ha teppa til som sier med. Altså, dette alle tøyen inn i evnen.
Alltså han hällde sig i braun. Det stått bra till trutje kapitlar. Men jag mätar det med voicer och tog som man säger tog sålas ärta. Akkurat, ja. Är så? Ja. Det är akkurat det att första året som man säger här att han är alltså bliven tjänare och apostel Jesus Kristus till att virka trygg. Ja. Tjejn utvalde Guds. Och det är så att en från Rombraun här som man säger till att virka troa med till hedningarna. Ja, akkurat. Och det är som hever tøytningen og i det. Hva det så vi setter akkurat trygg og akkurat alle da? Det er her, og han alle tøyner viser at til hans versk og i okken, og til her og vi må kvilla og lytte av at til hans versk. Og vi er faktisk akkurat som Abraham. Abraham var Guds utvalg, han var profeter. Det sier Gud om Abraham her. Ja? Men han var ju så klart och tydlig att han var människa. Och att han människans i ötten tog överhand till honom. Men för tanken vräka god inte profeten. Men han var för vi att räds att han som förgjort, alltså som förberett sig in av det som var profeten och hansara. Ja. Självt om hin var osäkra. Det är godgivna. Ja, det är godgivna, ja. Det ligger så högt i mäten så god. Ja. Det här ligger och det är ganska öjla torrförst till okkon att börja skilja och ästna godtaga. Att god viskar till som han själv vill. Ja, vad stod i samband med att här och kviv tar sakra sålais så blev det nog så klackor. Tai läs och särskilt har det varit 17 korintbrev men nu är det blivit mer ett bröven, ja. Det är så inte alltid om det samma. Och ta Jesus säger vi Herren här att jag kan tryckvis ner. Nej, det är stå. Akkurat. Är nettopp, ja. Och tala läser akkurat här i 3 kapitlet, 3 kapitlet att Herren är anten att vi som vi ankom för anlit någon att vi hur ska det sträcka då avspegla dårt Guds för omprata som moment från dårt till dårt som Herren är anten. Och så är det kapitlet lever. Och så hittar jag 4 kapitlet. Tar vi till att hesa tjänast. Ja, tjänast är avspegla. Ja, det är min tjänast. Du måste alla tunna avspegla med. Du är bergen ju där och om man för det. och chatar allt är det allt. Ja. Alltså du är brudet trött lika som det är. Så står inte tøy. Alltså det vi tryck to gånger in och i allt det här som. Ja. Och det är så gott att det blir en himmel gör så här. Ja. Självt om det är så hjörne. Och hjörne är inte brott och människan är inte brott. Men Gudsbad är en himmel gestor att gör. Ja. Alltså, ja. Så vi tar ånka verans det här, vi sa sin kommande och allt det här. Alltså man satt bara pura nältor av oss ner. Att to. Och tar inte så färst in och i bröven och då läser du jakten dig och då lägger mest till att det inte är och men det är A och så framvägs eller förra är som vi ser först. Ja. Alltså det är så medelstörst tror att god gör det värsta och vi har ofta så jävla torsk för vi att sikva tror att vi inte själva skulle nästan klara oss utan hanna till att jag kan fätarna men jag fejlar oss mynden av ner äsne tar vi sucha button och button blev till ungdomar och ungdomar blev till vuxenfolk. Du särst så människan utdamna till det samma fullkomna människa av varje stadie. En nyfödder som fötter är fullkommen människa. En mörlöve. Ja, en mörlöve, ja. Här är ju allt lagt. Ja, allt är lagt här. Ja.
Og alla veien, av hver stadie det fullkomme menneske. Men vi kunne ikke se med lykna en menneske som blivet vakse og blivet bygve, vi baden som gonger badnager. Altså, det blir båda vei skreft, da. Hvis et vakse menneske får oppføre seg som badnager, ja, men så vidt det også det gale, ja. Og vi forventer aldri at badnager for at løse oppgaver, at gjøre ting og versk som et bygve menneske, vakse menneske gjøre. Og så det eisne vi er antallige, så lengt som vi kommet, sier han eisne her i Filippebrevene, så lengt som vi kommet. Og jeg kan ikke forlange at vi kommet langere enn her som vi nå. Og jeg vet at Herren kommer, han vimmer, og dette galt hans for alle tryggvande mennesker. At vi fullkommen, Guds mennesker, og hvor, jo til han hever gjørst dere til det. Han akkurat lov. Ja, han akkurat lov, og han han som byrjar og fullfører alt da. Men leter dere slippe at livet heter her lov sammen med seg. Men det nok så mestlig, da jo han sier det i første kapitlet, kjent tid til å si at han har det som jeg leser, og er helt fast vid troet år. Etter lærerne fire, at han kan være for fire bæg at amen av vini, heilen han belærer. Og teppa teg som sier mot, tog mange som ikke vilja vite av reie. Det sånn nå. Ja. Som færa vi tau mot tåse, og løye vittlo, særlig det at teg av omkjøringen. Slik har jeg vært teppt. Tog det vittlo i hele hus, jeg lærer til som ikke øyre vil ha lært, for jeg får ljøtan vinning. En av tåre ekne profeten har sagt, kretingar og alltid liknare, avvarkat og letebukar. Hesen vittnesbord sannor, tog skal du hava strengtlig etamon, så at det kunne være høylbjergen og i trunne. Altså han tog seg om teg som tryggvante. Ja. Også det til. Ja. Og ikke akt etter jødiskon eventyren og bov og manna som venta seg bort fra sannløykan. Alt hinnom, og nu kommer det til, alt hinnom røyne. Men hinnom aurøyne og vantrykkvante ikke røynt. Begge sinne og samviska torrer dolka. De sier at de kjenner god, men de nok til han ved verskonsøyne. Tog de og anstikkelig og avløyen og doa ikke godt verk til. Altså at det en øyelig båtskaper som vi så skjer, som ber til de tryggvante og til de som ikke kjenner herren, altså da blir han så vavgreiter som vi sier. At man finner ikke ut av det, ja. Og tog alltid at dette så underfullt at færre inn i oss har stått brev, og så lett jeg mest til hvordan han fortsetter i ørenkapitlet, men tala to til som sømmer hine heilene må lære. Jo, men jeg hadde nok sånn sant at man sier her, at han sier at vi mange som ikke vil ha vidt av reie, og slik det var tept, og en tarre han sier at det bare overgat og letebukar, og så sier han det som vittnesbord sanner, så sier han, du skal ha strengtlig ettaimon, så det kan være heilbjergen og i trunne, og ikke akt etter jødiskon eventyr, og bovon manna. Altså, han vendte seg faktisk atter til den gamla sottmålen, og til herra. Og vi vet fra Paulus at loven, hon veker syndene. Hon viskar til ujokken som annars ligger stilt. Og færre vid at fungere etter som han kallar for jødisk eventyr og mannabå. Og det har vi ofta sett øyla størst opp. Og færre vid tannveien, ja, men så legger vi det faktisk okkur sjálv inn under næka som øyla åsont, begge menneskelige og andalige. Ja. Jeg halte at det var øyla interessant. Jeg er ikke ordentlig også om at det er for at han avværer måte jødisk eventyren og bov og mann som vender seg borte fra sannleggen.
Ja. Du sannleisen bare i Kristus. Det en sånn motsättning till hit att hela det som sig in i höldan och där. Att gamla män skulle vara fra allt annat. Skiprover, hövester, halvbjärtner i trunne och i kärlökan och i tålen. Att gamla kvinnor som skulle skicka sig här som inom höjla och sömn. Ikke bektala, ikke være trædere og drikke, men lærere og i tog som godt er. Han kvinner, han tassar om, ja. Og så sier han så til å kunne lære henne unge og kvinner elsker menn sønner og bøtsønner. Og bedre seg samlige at være røyner, huslige, gøver, så noen egne mann og underkjønner så årgodt så er det ikke spått. Ja, det er veldig praktiskt, altså. Ja. Det er ikke, jeg hadde ikke noe som man ikke fæter til man leste det, ikke? Nei. Det er pura sannhet, og han fra Bergen amen her eisene, den unge menn, og han amen enda trælene reisene, det som vi ikke kjenner til akkurat døven på samme måte. Og her sier han, amen trælere av være til egne herren undergivende, av være til heimen til vilter, at han hatt ikke sier imot det, ikke være åtrykk, men viser at han gav en troskap, så til at han hatt kunne prøye lære gods, frelser okkara, og så kommer et tøy. Kvøy, altså, ja, men, det bryter jo fullkomlig av det her som han naturlige er, vi selvrealisering og alt det her. Kvøy sier han jo, tøy, nøye gods er åpenbære alle mennesker til frels, og hun venner okkene opp. Er nok da godløse, og henne være at legender, og livet samlige rettvist, og godlige heimene som nå er med av vidt vanta, henne selvvån og åpenbæring dørter, henne store, gods og frelser okkara, Jesu Krist, som gav seg sjølvan fyri okkon, at løysa okkon ur øtlån lovløse, og rensa seg sjølvan okknarfolk, uge til gåversk. Så det her er altså virkelig en mening til at det her kontanta talan til honom. Ja. Det er eisa. Ja. Ja, men det kan også jeg kan også si at du hva gjør du ikke til da? Nei, akkurat. Det er ikke akkurat givet, men bare at akkurat som et entar, tale etter og amen og refsa vi alle myntløk, eller noen kan vanvire til, men det er ikke måned på at andre er verre enn at er bedre enn deg. Nei. Slett er røvrig, nei. Det er, her leser vi, Lukas, det regner året. Det regner, ja. Og vi er ikke for fire sjølver att säga att sålas to live inte out att det här och vi så inte chock själva ja det som Jesus avvärder ställe motor till han tar som flusna och bjälkarna vi är ja nåna men hade gått så år till okon och han för så vidare här i 3 kapitel och han blev vi av visa och han skiftar mitten hette här verkliga löva praktiska löva. Ja. Og så ta andalige dimensjoner som ligger attanfyr og gjør det her verlet. Ja. Han nevnte noen personer i enden av 3 kapitlet, og ta jeg sendt i Artemas 12. vers, etter Tychikos til tøyen, kom ta til møyne Nikopolis, om du var nekkeren host kanst. Her har vi sett meg fyrir jeg være vetr. Senast i hinnom lovkåna og Apollos skal du gjøre det avmak for å hjelpe av ved, så han ikke fattas dem. Øysene okkar må lære å gjøre gavversk, alt etter som trångte til, så de vil ikke avvakst og lest. Alle i kommer å lete holdsat her, holdsat høymon som elsker okkon og i trunne. Alt det er tryggven. Ja. Neien vil vi til konat. Tryggven og neien. Jeg husker om bare en person som nu han nevner her så det er Jesus Kristus som viskar i akkurat. Og det er endamålet av Paulus at året er ikke det blir skrivet nu altså
Han skriver att han nu. Han har inte uppenbarelsen av avgått det lov er i Kristus, ja. Bäg för jötar och höjtningar, ja. Och till en underfull samkomma, hon är inte görbonten, alltså. Hon hever inte verande sted här. Hon har till himmelska tid, ja. Och det som är hjälpt mig om ett lever i alla systerne, det är inte att man äldst och blir gammal, alltså, så kan så negvera som inte rikkar som det öjer, men visst då hever han för eia, och du ser hans lov, du läser evangelierna, du ser hvordan han var i ötlån låten, han var så løs att han kunde säga vi falsk kvar kan av tikkon kan visa några sinja mer. Och inte kunde. Nej. Inte kunde. Och där vet att där är inte vi akon. Men allika väl så kan man fär in och i ta löve som han lute till han är rojak. Och det är en löv som är läst från alltså man blir pura säkert läser. Du har inte mot den nökron. Det har han heller inte. Och som vi började med en kyrkvall där vi runt om, vi var en 13-14 mans. Och vi skåade in i fullkomna lovfratsens. Som Jakob säger här i första kapitel. Eller näst första vörn till här. Han som skåade in i fullkomna lovfratsens. Och han drar av ett tøy. Så han ikke vil glamskur høyrere, men gerare versen, sier han. Sant? Og det er det som han skriver om her i tidsbraun. Första kapitlet, ja. Vers 25, men han som skåar inn i fullkomna lovfrelsen, så heldur av i tøy, så han vil ikke glamskur høyrere, men gerare versen. Han skal være sjælor i verset så innan. Och bara framan undan har han vänt mig av hur jag är det. Så han säger det här vers 3, till många höjra i årsens och inte gör det, är han också med vår är och inte ett naturliga anlite mojnespekl. I hittar att man själv och i färg och steg och glömmer allt för att hur jag såg ut. Hatt är det. Akkurat så alla ser det. Det har varit anja. Det kan präckvast alltså. Det var kanske inte fixa det. Och inte själv en ja. Men hette verlöjt, ja. Vi mer säger han att om du skåar in och i fullkomna lovfratsens och heldur av i tøy och ter hända loven här. Lovlösens anta. Lovfratsens. Ja. Ja. Och så att du verur ikke glamskur høyrare, men gerare versens, er så omötlig glad for det her. Du skal være sælere verstøyden, sier han. Ja. Og hva er det å være sælere? Henker neka kjelt og pjøy sælere? Nei. Det er så rønt. Och det är så klart och det är jakt och siktet och du kan skå allt och i Guds lov vi har varit säler. Men hvis du inte är säler, hvis inte det inre människa är livande och inte här. Ja, det är så akkurat det. Det är för mycket vi kommer till att det är en öjlig månad då. Ja. Att vara i hästen här, det är akkurat som att vara kopplad till en ära kraftig kälte, ja. Som välja är lojva och tar ju man till. Ta blir det här frälse som man tar om er fullkom lov frälsesens som ger det att du har faktiskt tankar om till självan att det är så nu det är som ger det näka men man har såna sannföring av såna fittling av att det är Guds verk och det är verkligen sälla. Och jag tar mig så säga för mig gossar. Ja. Att i tog tillstånd någon. Ja. Så är det orörlig.
Men lyckas så kött som är beväger mig åter och i att alltså hade spekler kvar ju glömmer hur så ut då. Ja. Som han nämnde här. Och huxa på det mänskliga alltså röna tjäna gott vi mänskliga motiven och mån att är halta och det är men så är bena vägen att nyla och det är bei trångt och sorg vissar mer eller mindre alltså. Men han det sällan som man tåsar om han eier vid öll och det är vi att skoa en alltså det är han säger om att hitcha alltså självon och att skoa en ja. Det lukar som att bäja hitcha och skoa är ju det samma men det är akkurat som om att det häckar sig själv det är så överflattast då. Men att han som skoar en i fullkomna lov frälsensens och helter avetøy. Alltså avhaltande, ja. Skoar en i. Och det är nu är det Jakob, men han har grupp fullkomna in i det som Paulus säger mittlanda chatit som vi läser igen, ja. Gaska Guds och frälsar och ja. Och det är nägen som vänder och upp till avnokta. Ja. Men to han säger så bara inte att han är till över självvers så någon anker helt det ska gå. Det är akkurat det som du står om nu. Att du helt det ska gå. Och du helt inte tänker in i timon. Men du tar det hjärtat ut. Godsstärskan tog in ett lunches eller hansara så ger det. Ja. Och så kommer han till det här Røyn og lutaleis godstiskan for god til færene retta. Ja, vitja færleis og ikke trångtar og halda seg avtolkene og heim. Jeg må si at det beundrer dette her, det særlige prøvene, det har gjort med livande. Altså livande og i hoksan. Altså, og i hoksan som Jesus heie og ville ha at jeg øysten fikk. Om et lov og i hånden. Og ikke, så han og i likam. Ikke med han. Mot lov i hånden, og så han og i mån og likam. Så han må ha likam arbeid vi. Livande likam. Ja. Som han sier her, at Rambraun som han nevnte, til nøstan jeg vet det er aktuelt akkurat som tanken. Ja, Rambraun tal sier at vi skulle bære fram herren og likamakere som livande, høylagt, god et omlet offer. Mot likam til, ja. Ja, ta han på i røytøy, og synda likam i krossfest vid hånden, så han rønsa likam som her. På sånn måte, vi har kommet byggvått i attene som den opprystende Kristus. Og har vi gjort med opprystende vi ser. Ja. Så vi er opprøst. Ja. Stender i sannsyn og opprøst og stand i og i tøy, til at taler møyna sæk og nødje røyne skapninger som vær og synd av rek. Og kjelta gav så ikke det, fra synd, fra skuld og rønser med, til herre lovsang berge, tøyt dyra blod, til rønser med. Ja. Det er akkurat det. Og ta og i handa rensande ned. Ja. Så vi suttje henne. Ja. Ta kunne vi, han sier bedre tikkene. Nå blir det nega aktivt til okkene. Ja. Og her kom jeg også om Esaias. Ja. Her er 6. kapitlet. Vi er kanskje inne i at du film, men la meg bare lese det etter her. Han sier her i første verset i kapittel 6 at til året og i Ossias konger døye så Herren sitte i ekvelige høvun hasete, og sleip kapu hans fylte tempelet. Serafar stod rundan om han, 6 vanger hei kvar, vid 2 fjalt i han anlide, vid 2 fjalt han fødslar, og vid 2 flei han. Og tei røpte kvar til annan, heilavur, heilavur, heilavur Herren god herskærana, at jøren full av dårlig hansar. Hette sjånen som sier seg her, og opplever at grunden under dora støvnen skalv, ta i råbeljoaje, og huset fylltest av røyke. Ta sier
Vai mer, til ute ved mer, til med vi åren og varron, og bygve mitt og falske vi åren og varron, og nu hava eiemøyne se kongen, herran god herskarana, men ein serafre flei iver tilmøyen, og i håndene hei han glå, som han vi klova hei tidsi av altarnon. Vi henne nem han vi munnmøyen, og sier, hikk, hette hever noe vi varartøynar. Skild tøyn borster, og bøtt for sintøyna. Så hørte Herren sia, hvem skal senda? Hvor vil bera bo fri okkon? Og til akkurat som man kan høre han sia, hvor vil bera fram sitt egna likan som offer for meg? Ja. Hvor vil bera bo fri okkon? Og jeg sverre jeg, her jeg. Send meg. For det måneden her. Måneden, det mannen som bara, han sier, det hans? Tog at åregner. Ja. Men så kommer han til gloven her, og til måneden. Og alt det jo Golgata krosser. Verste som ble gjørst da. At tog alt her. Som har bøtt for at dere sinta. Jeg var av taften til brevbrøting, altså det jo min heimasamkomma, altså fra gamle tog. Ja. Kjalt hun da var i Nøren, og i sjælen hun her ute her. Og så jeg visste det ikke hva det var skrån. Jeg får ut å takke for det, vet at jeg har haft en familie, sånn part her. Og jeg var eldster, var jeg. Ja. Jeg tog i familien. Og vi var nekt til sammen, så. Og jeg følte meg trångt for å takke dem for det, så. Så opplevde jeg dette torrere. Her var først Simon Johansson og konan. De var stor arbeid av en tinstrit, og så hadde de fra grøying. Så var det så nekve ung som kom fram, og så sunket de, og noe sanger, noe rytmer, alt mulig, altså. Og så var det hele gjøtt. Og så skulle det øyne her, og det var en sånn her som synker. Ja, Magnus. Ja, nettopp. Han skulle ha et år om utifra brøven og et eller annet, og Jack forskjellig. Og til å føre synsjen i øyne her, altså. Jeg også sier om mamma, så at alko, og så trygg hva hun var, og altså, jeg vet å vite det. I samband med hit ungdom og manndom som tog seg av, og hvordan det sunker, og så kommer tjenesten her fram. Og så var det en så veldig mynteløs 18-4, altså. Jeg ble så gripen til at jeg græt, akkurat som Isaias. Ja. Altså, det ble så livende for meg, dette her. Hvordan Herren gøymer sine nøyegaver og i imeskom, som han gjever myndeløygan til at utinnan det. Og så var brevbrøting til sørst. Jeg må bare si at det var en underfull stund, og så ville jeg steppe røysa med å takke, og så kjørte jeg det bare medan til bråtet til det sørste som skulle være, at det var brevbrøting. Ja. Så røste jeg meg opp og takket jeg dem og noen. Lustig å synte og sett hei. Hei grip mot hjertet. Og Simon Jansson, han kommer rennet ved en mikrofon. Vi må høre hva du sier og så forskjellig til oss. Alt var han sa. Tar man og i andan så det akkurat for meg som at alt var opplitt at det har støy. Ikke man på hvordan du omtaler det. Som tog vi være vidt til av en taløtene. Og særlig at jeg også om at det er heimansamkommende, kjenner. Utrolig talt. Altså, jeg kjente meg så sikna igjen at jeg tog slett ikke forklare for at Nei. Men jeg husker på akkurat hessa løtene her. Ja.
Det bare et hakre støy, og det er øyelig sammansjøving. Ja, akkurat. Det er akkurat som om alle har opplevd det samme. Ja, altså, det var hentet ned øynløyken. Ja, øynløyken. Som var her. Ja, ja. Det er akkurat som Herren tok om den øynløyken. Ja, det heter Mojna. Ja, ja. Og hatt det her er bare Herre som kan gjøre hatt det. Det er bare Herre. Det er ikke her i heimen som kan sammenløkne vi hatt det. Så han sier til at Ans og feiren sendte meg sendt i etikk. Altså, Ans og, altså, øynløyken. Ja. Så her er han ikke brøtt i så måte, altså. Nei. Så han levde her for Jakob, og nå lever han og Jakob. Altså, så at det er så øynestandende, altså. Så vi tar avmøter en ekva takk om fyrir, og særlig at man blir gammel, at man kan ha en av forløkene at lese, og være løyter i kjøk noen år av antannen, livande gjørst. Det er altså, det er det verla liv. Ja, det er liv, altså. Ja. Det er mest det som nå er være sjukhus noen morgen og så, parafin för händerna där det är så när slittnar och det hjälper väl alltså att ta på in och väck och så kommer en rotle trilland in med en man äldre man och i så han känner med och så säger några roliga gåvor vian och han blev så avmätta gripen och så säger han som rökte i han eller kom vi in om vi känt oss. Han svärar på när vi kännas. Och så får som vi siktningen från honom. Ut alltså. Akkurat, ja. Eisen en sån lötta. Ja. Eisen en sån lötta. Det bara så att man möttes då och man mörste det här. Alltså det var bara att han fick ta sig sinter men öliga späckliga och var lamma och fann inte om matar. Alltså. Ja. Ja, han känner allt. Han vet och han känner allt. Har du några lägga chat på? Nej, jag har inte. Nej. Jag ska be en bön av Jakob. Jag hade tack för att vi kunde att vi är det. Det är en stor nöje. Tack för den och vi människor här att ja, jag må bara säga det vet du. Jag köra med tar jag nu inte själver av allt inte köra. Så här det är en siktning som ger oss en röjk. Det må vi säga som årtusen säga och då länger ånka sorga till att henne. Det är en märkligt uttryck. Och jag har grund i utav så sista tøyna. Att jag till signar så är det inte när jag lagt att säga som sorg och annat som alltid är det här jag gör. Men det är bara en siktning som är evig. Och hon är ångande avtäckande själv om vi kunde märka avtäckande. Det tog jag vid liv och i tøyene. Men tar vi så färre ur tøyene och in. Om vi färre bort ur likam och hem till tøyene. Ettla vid allt vara rikt bort omskapt. Kört lojk där i en egablick. Så vitar vi till att ta skulle vid. Skåa till som du är och vara till lojk. Och det sista vi tog som Johannes säger att vi skulle söka till som du är. Och kvöj tog vi det nu till lojk. Här är dörten att skåa till. Tack för det här, Herre. Tack för detta verk. Tack för att vi kunde komma här och följa oss så väl. Och tack för allt. Och i Jesu namn, amen. Amen. Så var hesenparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi er Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som redigerer Ljøa, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer.
Pastar av hjertemål som heva vært, det kan du finne av YouTube om du leiter under Iktus Sjånvarsp. Her som pastaren, han kommer eisne over lagt her, han kommer eisne over senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen fyr, tusen takk for hesfer.